talking in my sleep and I'm making myself crazy. Out of my mind, wrote it down and read it out, hoping it will take me. My love, he makes me feel like nobody else, nobody else. Oh my love, he doesn't love me, so I tell myself one, don't pick up the phone, you know he's only calling 'cause he's drunk and alone. Two, don't let him in, you'll have to kick him out again. Three, don't be his friend, you know you're gonna wake up in his bed in the morning. And if you're under him, you ain't getting over him. I got no rules I count on. Got no rules I count on. I gotta tell him to myself. I got no rules. Gotta tell them. Practice makes perfect. I'm still trying to learn it by heart. It's even breathing, rehearsing, repeating. 'Cause I got no rules I count on. I got no rules I count on. Hva heter du? Jeg heter Miriam. Hei, Miriam. Hei. Du hadde veldig mange fine kvaliteter i stemmen din. Vanligvis så kommer folk ut her, og så er de litt ekstra nervøse, så de begynner litt off, og så går de seg inn. Jeg synes ditt første parti var der hvor jeg hørte mest av deg, som jeg synes var veldig fint. Og etter hvert som låta gikk, spesielt i refrengene, så mistet jeg deg en del. Og da ble det vanskelig for meg, og da ble det vanskeligere for meg å ta tak i. Så jeg var liksom på, og så kom de refrengene, og så var jeg litt sånn, nei. Men kvaliteten i stemmen din var veldig bra. Tusen takk. Jeg må si, jeg veldig enig med Josef. Jeg var veldig usikker på deg, altså. Fordi du hadde meg veldig i starten. Og som han sier, så skjer det et eller annet som jeg mister litt kontakten, og så får jeg kontakten igjen, og så ble jeg litt sånn, skal jeg gå med det her, skal jeg ikke gå med det her? Altså, totalt sett så synes jeg du gjorde en veldig god jobb, og du skal være litt stolt av det du har gjort i dag. Tusen takk. Der hvor de mister deg, det ligger i den rytmiske forankringen i deg. Det er der du kan vekke låta til liv ordentlig. Det er den forankringen i det rytmiske i alle de forskjellige partiene. Kjenne etter i deg selv, hvor du kjenner at det sitter på plass, på en måte. Og det er et spennende felt å utforske, men det er der det sitter. Men tusen takk for at du kom. Tusen takk skal dere ha. Thank you.